Arne Berg fra Norsk Onkologisk Forening, du representerer på mange måter kreftlegene I Norge, og du mener altså at vi allerede har et todelt helsevesen I Norge. Hvorfor mener du det? Ja, de siste, spesielt de siste 2-3 årene, så har vi til enhver tid en viss andel kreftpasienter som ikke kan tilbys den best dokumenterte behandlingen innenfor det offentlige. Når det da samtidig foreligger et privat tilbud, og vi har en kjøpesterk befolkning, så blir det som det blir. Mener du at tilgangen til legemidler rett og slett kan skape sosiale forskjeller I Norge? Ja, det jo ikke tilgangen til legemidler som problemet, det manglende offentlig tilbud som problemet sånn sett da. Og så har du en oppfordring til legeforeningen I forbindelse med dette som vi hørte på debatten tidligere da. Kan du gjenta den her? Ja, vi ønsker at legeforeningen sammen med oss skal forsøke å påvirke legemiddelindustrien og myndighetene til å sammen finne bedre løsninger enn I dag når det gjelder prisforhandlinger. Fordi at mye av den systematiske forsinkelsen som vi har I dag når det gjelder å ta nye medikamenter I offentlig bruk skyldes langvarige prisforhandlinger. Så vi ønsker oss at både industrien og myndighetene kunne ta et felles ansvar ved å bli enige om felles spilleregler som muliggjorde at vi får lov å starte behandling for de pasientene det virkelig haster med, samtidig som prisforhandlinger kjøres parallelt. Hva baserer du dette på? Det erfaring fra egen praksis som gjør at du ser denne utviklingen som du peker på her? Ja, som sagt, så på vår poliklinikk i Drammen så har vi ukentlige pasientsamtaler hvor vi diskuterer med pasientene om de burde benytte seg av privat tilbud som vi vet bedre enn den behandlingen vi kan gi hos oss. Hvordan opplever du de samtalene eller reaksjonene på denne type henvisninger, hvis man kan kalle det? Ja, det jo et dilemma på mange måter, for på den ene siden så jo jeg også representant for det offentlige helsevesenet og ønsker å ha et enhetlig helsevesen hvor alle har lik tilgang på god behandling. Samtidig så må jeg jo være åpen med den jeg har foran meg og ivareta den personens interesser. Og I de fleste tilfellene så jo pasientene godt informert på forhånd om at de har en diagnose hvor det offentlige ikke tilbyr den best dokumenterte behandlingen, og da jo på en måte premissene for diskusjonen litt gitt når det pasienten selv som spør. Det vanskeligste dilemmaet de pasientene som ikke spør selv. Bør jeg da aktivt orientere dem om tilbudet som finnes, eller bør jeg på en måte late som ingenting og informere om det tilbudet som jeg har I det offentlige? Hva opplever du at både du selv og andre gjør I den situasjonen? Ja, for min del så synes jeg at jeg har en etisk plikt til å nøytralt orientere om hva det medisinsk grunnlag for å anbefale. Men det klart at jeg prøver jo å vekte ordene mine litt opp mot hvilke personer jeg har foran meg, men det der en veldig, veldig vanskelig balansegang. Hvis det en person jeg tenker har betalingsevne og betalingsvilje til privat behandling, vil jeg kanskje formulere meg litt annerledes hvis det en person som jeg kanskje tenker at ikke har det. På en annen side så det da en fare for at min forutinntatthet preger måten jeg informerer på, og det kan jo også slå galt ut.